Da blir det slutt på godbiten. Kom imot. Da blir det godbit, godbit, godbit. Og gå vekk. Og slutt på godbiten. Kom imot. Belønne for at han registrerer. Kjempebra. Og gå ifra. Du kan fortsette å belønne hvis han registrerer. Klikka for at han ser tilbake til deg. Ja. Kom imot. Om man så bare beveger øret mot, så holder det altså. Bra. Og gå ifra. Nå kan du også, hvis du vil, begynne å sette navn på det, hvor er hunden, eller et eller annet sånt. Ja, men det, da blir det mer interessant da, vet du. Kjempebra. Og gå ifra. Og gå vekk. Kom imot. Man så bare ler på et øyelokk i den retningen, så holder det. Og gå ifra.
Kjempebra. Dødsfall. Få gå ifra. Kom imot.